forberedelsene gjøres utover vårt høststevne. Folket kom tidlig. Nei, Christian, det er ikke det du svarer til han. Få høre hva du skal svare til en rød belte. Han er ikke en sabom din. Takk. Nå har vi en kort pause på høstklubbstevnet her i Sunnfjord Taekwondo Klubb. Skal vi stikke ut og se hva dere har? Ha det gøy de spiser. Så det er lurt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
Ja da, men du må begynne å jobbe med det. Ja da, det tar tid. Ja. Begynner med 90-tallet, og så øker det litt. Så, ja. Så blir de vant med det. Gjør du det? Gjør du det? Så jeg synes det er litt kjekt å finne de igjen.